Hei, man snakker ofte om at barnevernet jobber for barnets beste, men hva i all verden er barnets beste? Heldigvis så finnes det svar på det. Dette her er hentet ut fra barnevernets egne retningslinjer for saksbehandlere. Og her får du svaret. Og her vil jeg hoppe litt for å forklare litt. Så denne gangen er det ikke en one take. Du kan trykke på pause selv, men alt som omhandler barnet skal vurderes om er til barnets beste. Og det baserer de også på forskning og systematisert erfaringskunnskaper. Og også de vurderer på skjønn hva som er til barnets beste. Som du også ser, Høyesterett og EMD har også sagt at hva som er vurdering på barnets beste er faktisk todelt. Den første er utvikling og helse. Og dette her vurderes uavhengig av hva foreldrene egentlig syns. Den andre er barnets rett til å ha kontakt med sin egen familie, sin biologiske familie, vel å merke. Og begge er like viktig. Som du ser nest nederst, når en avgjørelse skal tas, så skal det være en grundig vurdering. Og det må sørges for å ha god dokumentasjon på de valg som tas. Jeg håper du har lært noe, og takk for meg.